Lederparet har gitt Reidar ansvaret for oppsetningen av de resterende veggene. Men samarbeidsproblemer sinker arbeidet. Da lønner det seg at vi kanskje har med oss et par til som bare fortsetter sammen med oss. Da blir vi som vi ferdig, og da blir huset her ferdig på 10 uka. Jo, men vet du hva? Jeg tror faktisk vi kan jobbe fortere. Det handler om å måle opp, og så må vi sørge for sånn som vi har gjort nå. Ja, men nå. Tror du ingen andre er som klarer å måle opp? Vi kan være 4 mann som bærer en planke, liksom. Nei, vi måler jo sammen her. Vi måler ikke 4 stykker på den her, sånn jeg. En begynner på den veggen, en begynner på den veggen. Det er ikke vanskelig. Vi må ta en vegg om gangen. Må ikke det? Det er plutselig sånn målt feil, det skjedde jo feil der. Men du, la oss hvertfall ta faste veggen, og så ser vi med en gang om vi trenger mer. Og så tar jeg kontakt med en gang hvis det blir behov for noe mer. Og så Kurt og Eirik er nå opptatt med den inne veggen. Så fort de er ferdig med den, så får de assignment toppspillet. Så i ditt team. Fordi at vi kan jobbe på flere vegger samtidig. Fordi at vi forutsetter at målinga som dere gjør er nøyaktig. Vi kan ikke... Ja, men det gjør vi. Vi kan ikke gjøre sånne målinger. Nei, vi skal ikke måle. Nå prater jeg. Da går jeg. Fint. Det tar jeg pris på. Når det gjelder Reidar, så har vi prøvd gjentatte ganger å gi han et mellomlederansvar. I dag så fikk jeg sagt til en av hans medarbeidere at hun hadde et godt poeng når hun nevnte noe. Hvorpå han tok det som en utfordring på at jeg hadde satt henne som leder kontra han, og tippet over i en babling og en tirade av en annen verden. Og jeg kom ikke igjennom. Munnen sto pip åpen og begge ørene var lagt. Det jeg sier noe sted til styringen er ikke at du ikke er sjef. Du er sjef, det har jeg sagt til deg. Det får jeg ikke, kan jeg ikke gjøre noe med. Det er du som er sjef. Ja, ja. Men altså, jeg kan ikke gå ut og passe på alt samtidig. Det klarer jeg ikke. Så god er jeg ikke. Hva du tenker på nå? Nei. Jeg prøver å finne noe. Hanskene ligger her. Men jeg sier så, med at hun har styringa, så mener jeg ikke at du tar fra deg noe sjefsansvar. Det jeg mener at hun har styringa er at hun vet, hun skjønte hva Espen sa. Og i stedet for at jeg skal høre på hennes forklaring, og så gi den forklaringen videre til deg, så kan hun gi den forklaringen direkte til deg, så har jeg en ting mindre innholdet mitt å bry meg med. I stedet for at du skal gi informasjon til meg, og så gir jeg den til deg igjen, det er bortkastet tid. Det er ueffektivt. Det var ikke ment, men altså, når du jager deg opp, og jeg ikke får stoppe deg, så er det min måte å stoppe deg på. Jeg har ikke jaget opp, jeg snakket vennlig, jeg spøkte, jeg hadde en spøkfull tone, og jeg har skrevet ned alt du har sagt, og jeg repeterte for deg. Ja, og så står det, skal kun kappe, ikke legge den på bygget, ja, så skjeller du meg ut. Ja, men hva skrev du nederst? Du kan forklare han en ting. Så alle andre kan du gi en muntlig beskjed. Så han må finne ark og blyant og sette seg ned og skrive ned ordrett hva han får beskjed om. Og når jeg tar slutt da for å prøve å få han til å bruke hodet, så sier jeg, det er lov å bruke hodet. Bruk hodet ditt i tillegg. Og når jeg ser da at han skriver nederst på arket, bruk hodet. Da blir jeg litt fortvilet. Hva skal jeg gjøre der? Ja, det betyr det at det går over det? Altså det er det jeg ville spørre deg om. Ja, i alt dette her sånn, så gjelder det. I alt dette så gjelder det. Bruk hodet. Og det å bruke hodet gjør også at hun får lov å bruke hodet, du bruker hodet, og sammen så får du gjort dette her riktig. Hør på meg, Elin. Respekter det hun kan. Hun respekterer deg som sin leder. Dere kan jobbe godt i sammen. Det håper jeg. Ja, ja. Nei, lett. Altså, dere tror ikke noe problem med henne. Det er meg du har et problem med, ikke med henne. Nå ble jeg skuffet. Det følte jeg... Nå er Gunnar stresset, altså. Jeg skjønte ingenting. Når Gunnar eksploderte, jeg skjønte ikke hva det var. Jeg ble helt